Tjo alle sammen, hjertelig velkommen til en Minecraft speedrunning video. I denne videoen skal jeg prøve å slå tida til selve verdensrekorden i Minecraft speedruns, som er på 14 minutter og 7 sekunder. Det stemmer, jeg skal prøve å slå enderdragen i Minecraft før det har gått et kvarter. Rekorden er for øyeblikket delt mellom to speedrunnere som heter Silenox og Rainex, men i dag skal vi ta for oss siden til Rainex, som var den som fikk rekorden først. Og forresten, hvis du vil se mer speedrunning, så må du huske å abonnere på kanalen. Jeg pleier ofte også å speedrunne på livestream, som er hver mandag og torsdag klokka 20.00. Men ok, la meg slutte å skravle, og la oss prøve å runde Minecraft på under 15 minutter. Velbekomme. Ok, her var vi. Hjertelig velkommen til selve runnet. Det er nå dere skal få se runnet i sin helhet, hvordan dette gikk. Og ja, siden det er første gang jeg lager en video sånn som der, så kommer jeg til å prøve, i hvert fall så godt jeg kan, og gjøre det forståelig, enten du er, holdt på å si, nybegynner og ikke egentlig skjønner så mye av hva speedrunning er, eller om du har speedrunnet masse og sett mye content før, så kommer jeg til å prøve mitt aller beste. Dere må gjerne kommentere og gi meg feedback på bossen dette blir, og om dere vil se mer videoer sånn som det her, for dette er jeg supergira på å gjøre, og ja, de som kjenner kanalen og ser på livestreams og sånn, vet jo at jeg er ganske gira på speedrunning, så ja, gjerne legge igjen litt feedback på det setter pris på. Men uansett, vi er godt i gang med runnet. Vi spawner jo rett ved siden av en landsby, Village, som er veldig fordelaktig for et speedrun. Det er jo som regel der veldig mange run starter. Det er også en smed her som er superbra. Det er alltid, det er alltid en gudegave hver gang du får en smed. Vi får også 4 jern her, og det bruker vi på å lage en jernpickaxe. Og jeg tror kanskje vi sparer den siste. By the way, bare massiv shoutout til Nynorsk. Fordi, altså, ikke det et vakkert språk å ha Minecraft på? Jeg anbefaler dere. Se på det her. Ikke det vakkert? Steinalderen, bragd gjort, utforming. Det er så masse gøyale ord og uttrykk på nynorsk i Minecraft. Så jeg anbefaler det hvis du vil ha deg en god latter. Ikke for å gjøre narr, men for å bare ha det gøy, rett og slett. Men ja, vi har i hvert fall fått laget en jernpickaxe. Vi lager også de andre verktøyene som vi måtte behøve av stein. Vi tar også med oss litt grann høy, så vi kan ha 16 brød. Eller vi har, det kommer til å være plenty til resten av runnet. Så lurer du kanskje på, hvorfor plogger han opp senger? Hva er greia med det? Vel, det kommer til å gi mening senere. Hvis du har sett på speedrunning før, så vet du hva det vil bruke det til. Men for de som måtte være ny, beklager, by the way. Jeg ikke anmelder meg for dyremishandling eller noen ting. Please, jeg angrer. Men ja, jeg lar det være en overraskelse til de som kanskje ser denne videoen og ikke har sett på speedrunning før, eller ikke vet helt hva det handler om. Så kan jeg la det være en overraskelse til slutt, for det er ganske interessant og kult, dette med speedrunning, synes i hvert fall jeg. I det vi går inn i denne ørkenen her, og ser etter grus. Fordi vi trenger grus for å få tak i flint. Fordi vi trenger flint for å sette fyr på denne portalen som vi må lage for å komme oss til Nether. For det er også en av de viktigste tingene i speedrunning. Vi er nødt til å komme oss til Nether for å få tak i både blaze rods og så enderperle. Og det er 1-10 sjanse for å få flint fra grus. Der tror jeg vi var. Dette var et, jeg prøvde naturligvis det her mange ganger. Dette var en av de gangene der jeg ikke var så veldig heldig. Når det kom til flintlakk, for å si det sånn. Plukk opp 2 gullblokker der. Jeg vet også at det er kiste her. Plukk opp obsidian. Det er nok til å fullføre denne portalen. Dette er en såkalt ødelagt portal. Ja, jeg fikk ikke flint engang. Dette var et av de runene der jeg faktisk ikke fikk flint. Så jeg måtte liksom grave grusen på nytt igjen. Plassere den ut og grave den på nytt. Nei, vet du hva? Sånne ting tar tid. Men vi er inne i Nether på 3 minutter, 10 sekunder cirka. Det er ganske respektabelt. Og vi vet jo i Nether at det er noen strukturer her. Vi vet hvor ting er. Det er også en fordel. Det gjør at vi kan være rask. Men her kommer et av de kuleste triksene, synes jeg, i dette runnet. En ting, et triks kanskje ikke så mange vet om at du kan gjøre i Minecraft. Plasser deg i en båt, og så tar du ikke fall damage. Det er vakkert. Oi, liten gas der som prøver å ødelegge våre sjanser til å slå denne rekorden. Det skal vi ikke an av. Ta med meg noen blokker også. Det er smart. Jeg ser selvfølgelig et fortress. Det gjør sikkert du også. Du tenker kanskje, hvorfor drar du ikke dit først? Vel, vi skal til en bastion først.
Og det er flere grunner til at vi gjør det. Vel, i all hovedsak er det fordi vi blant annet får enderperle der. Og da kan vi bare bruke enderperle til å reise til Fortresset etterpå. Som vil spare oss litt tid. Det som også sparte oss litt tid var at vi fikk gullsko i den kista ved nederportalen. Og det er veldig bra, fordi uten gullrustning så kommer alle piglins til å angripe oss i en bastion. Jeg innser jo nå på dette punktet at jeg er på ganske bra fart, eller bra pace, som man vanligvis sier. Men det er ofte dette som er make or break med runs. Og enten det er på en tilfeldig sid, eller om det er en set sid. Og ser jeg prøver å flekse litt med hopping. Jeg velger å ikke ta de gullblokkene der. Jeg kunne kanskje gjort det, men siden jeg ville få en så bra tid som overhovedet mulig, så velger jeg å gå til den øverste delen av denne bastionen her. Dette er en såkalt Treasure Bastion. Hvis du vil ha en, hold på å si, en tutorial, en in-depth tutorial på liksom hvordan å speedrunne egentlig, så må du gjerne like denne videoen og kommentere, for jeg er villig til å lage en sånn video. Jeg har faktisk allerede begynt, for jeg har litt planer om å lage en sånn video, men vi får se hvor mye jeg får plass til å ha med. Men som dere ser, jeg tar det jeg kan av gull her. Jeg vet, siden jeg har øvd, så vet jeg en del av hvor gullblokka kan spåne i denne bastionen. Og jeg bruker de gullblokkene, eller det gullet som jeg får fra de gullblokkene, til å lokke de grisene her ned i et hull som de ikke kan komme seg ut av. Er ikke det smart? Og så håper jeg at jeg får tre ting, som jeg enda ikke har nevnt, men nevner det nå. Det vi håper på å få her er enderperle. Og string. Og i tillegg til det, hva er det vi mangler? Jo, obsidian, selvfølgelig. Obsidian bruker vi for å lage en ny portal i Nether på et nytt punkt. Vi kommer til det etterpå. Og string bruker vi fordi vi vil lage ull, som igjen kan brukes til senger. Noen gang, jeg tok meg noen fra landsbyen, men jeg vil helst ha litt flere, for hvor mange har jeg nå? Jeg har tre. Jeg vil helst ha fem. For å føle meg liksom trygg. Jeg tar gjerne enda mer, men da trenger jeg en del string. Denne bastionen gikk egentlig ganske greit, så vidt jeg klarer å huske. Det var noen runs som på en måte døde her. Jeg visste jo at det var noen ting i de kistene her. Og hvis man er heldig, så kan man få masse tråd her og masse obsidian, som vi selvfølgelig får i denne kista. Og det er ganske bra. Det hjelper oss. Det sparer oss litt tid. Men vi må egentlig bare være heldige i hva de grisene her gir oss. Og jeg ser allerede at jeg har nok perle, jeg har nok obsidian, jeg har nok string også. Så jeg tenker, vet du hva? Jeg gidder ikke å somle mer. Jeg bare stikker herfra. Bruker noen brøkdel sekunder her på å tenke også. Hoppe vekk herfra, for jeg vet jo allerede hvor dette fortress er igjen. Så jeg tenker da først, bra, la oss bare drikke litt eldvernsbrygg. Noen gang, til Minecraft på nynorsk. Og subtitles på høyre sida, som også er på nynorsk, der det står litt morsomme greier. Jeg har all maten jeg trenger. Nå trenger jeg bare å plassere den enderperlen her perfekt, og ikke bomme. For det kommer også til å miste litt tid. Og jeg er på 7 minutter og 15 sekunder. Altså, jeg er godt på vei til å ta dragen her, komme meg ut til Nether, og ta en dragen, rett og slett. Det jeg må gjøre nå, er at jeg må finne en blaze spawner. Hvis du har spilt Minecraft, så hadde du sikkert vært i et fortress, og jeg skal finne en spawner. Jeg vet jo egentlig hvor denne spawneren er, og dette er en av de tingene som jeg er mindre fornøyd med dette runnet. Jeg gikk til høyre litt for tidlig der. Jeg skulle egentlig gått litt lengre, og så komme meg litt mer effektivt til denne spawneren. Men det er ikke sånn voldsom time loss, fordi mye av det kommer an på om man er heldig, om blazes dropper disse ildstavene, eller hva heter det, blaze rods, som man kanskje kjenner det som til vanlig. Jeg grev ut litt grann blokker fra denne spawneren, fordi det gjør faktisk at det er flere plasser for blaze å spawne på. Hvor mange er jeg har nå? Jeg har tre. Jeg trenger sju. Jeg kan kanskje gå med seks, men det er veldig risky, og jeg gidder ikke å risikere hele runnet på det. Så jeg tror jeg er i en posisjon her til å få sju ganske effektivt. Så jeg tar vekk noen flere blokker. Jeg vet jo også hvor det perfekte punktet å plassere en ny portal på er, så det kommer ikke til å være noe problem. Bruker også denne tida. Dette er smart å også gjøre i random seeds.
Hvis du også speedrunner, smart å rydde litt i inventoryen, for det er en undervurdert ting. Det ser kanskje enkelt ut, men å holde styr på inventoryen sin i et speedrun, det kan være et mareritt. Så ja, det er kanskje nummer én hot tips fra meg i dag. Hold styr på inventoryen din. Og et bra sted å gjøre det på er når du venter rett og slett på at det skal spåne Blaze Rods. Legg også merke til, det nevnte jeg ikke, men vi hadde jo en sånn fire potion, eldvernsbrygg. Jeg skal bruke nynorsk, holdt jeg på å si. Men ja, vi hadde en fire resistance potion som gjør denne blaze-kampen mye, mye lettere. Hvis ikke hadde jeg kanskje måtte crafte et skjold, men det er også en av de bra tingene ved å dra til en bastion først. Fordi da får man alle disse tingene. Du kan se meg riste på hodet. Jeg er misfornøyd. Jeg liker ikke at de blaze rodsene, eller blazene, ikke gi meg rods, eller flammeskrømtene, ikke gi meg eldstaver, som det heter på nynorsk. Ja, du ser, jeg går til og med nesten tom for eldvernsbrygg. Men der får vi endelig vår sjette blaze rod. Fordi ja, vi trenger bare seks her. Jeg vet ikke om jeg kanskje sa sju i sted, jeg husker ikke om jeg nevnte det engang. Men jo, sju er det vi vanligvis går for når vi spiller random seed. Men her er det nok med seks, siden vi vet jo nøyaktig hvor vi skal. Vi plasserer portalen akkurat der Rain-X gjorde, og vi er ute på 10-12. Men ja, ikke sånn veldig bra blaze luck. Og når vi snakker om ikke så veldig bra, dette er hvor på en måte runnet er dårlig, rett og slett. Runnet sin største svakhet er her. Jeg vet jo i utgangspunktet hvor jeg skal, men jeg gjør en fenomenal tabbe her. Jeg kaster enderperle litt i feil vei. Jeg hadde rett og slett mistolka hvor jeg skulle, så jeg kunne nok prøvd en par ti ganger til og fått dette runnet til å bli enda mye bedre enn det her, siden jeg somler her og er sånn, hva, ikke det et sted i nærheten her, nemlig, så innser at jeg går jo helt feil vei. På den ene aksen, på koordinatene, jeg har noen koordinater som jeg leter etter her, men jeg har bare ignorert den ene siden. Så det var litt dumt av meg, men uansett, det var et såpass bra run ellers, og jeg er fortsatt on pace til å klare å slå rekorden. Og der nede tror jeg også jeg ser nøyaktig området der jeg vet at jeg må grave ned, rett og slett med det kullet her. Er liksom stedet der jeg må grave meg ned for å komme direkte inn i portalrommet, faktisk. By the way, det kan jeg også si, shoutout til en engelsk video, en engelsk kanal, en youtuber som heter for Curryway. Det er han som har inspirert mange av disse speedrun videoene mine, og også inspirert meg blant mange andre til å begynne med speedrunning. Men han har laget også en video på det her, så jeg kommer til å linke til hans kanal i beskrivelsen hvis du vil se mer content som det her. Han er dog litt grann bedre enn meg å speedrunne, så ja. Men jeg liker å representere oss vanlige, sant? I det jeg faktisk miner meg rett ned til the end, og vi er i end på under 12 minutter og 10 sekunder, som er ganske sjukt. Jeg er ganske nervøs på dette punktet. Men ja, la meg bare si det. Shoutout til Curryway. Ja, det var der på en måte ideen til denne videoen stammer fra. Men uansett, jeg er i the end. Jeg slår også på hitboxer, som er et annet godt tips hvis du speedrunner. Bruk det. Ikke se på Enderman, det er ikke lurt. Lag eller noen senger, for nå skal vi endelig få svaret på hva disse sengene faktisk skal brukes til. Skal vi sove? Kommer vi til å få mareritt? Hva vil skje? Nei, de av dere som kanskje har sett på speedrunning før, eller kanskje speedrunner selv, vet naturligvis hva som skal skje nå. Vi skal ikke ut med noen pil og bue, og begynne å skyte på krystaller, og begynne å tøyse. Nei. Vi skal ta dragen speedrunning style. Og dette er etter min mening noe av det kuleste med speedrunning. Så hvis du liker det her, og liker denne videoen, så må du si fra kommentarfeltet og vise litt støtte. Fordi jeg lager mer enn gjerne andre videoer hvis dette slår an. Men ja, dragen purger fra høyre sida. Jeg hadde funnet at den skulle komme fra midt på, så jeg ble supersatt ut. Jeg ligger godt an til å ta rekorden her. Kommer jeg til å klare det? La oss se. Her kommer den siste fighten og min reaksjon. Ok. Drage, hvorfor purge han den veien? Jeg vet ikke, men jeg hadde nok senger, og... Ai, ai, ai.
13.39, eller 13.41 da. In-game time. Jeg vet ikke hvorfor in-game time er høyere. Jeg slo verdensrekorden. Eller ja, ikke sant? Jeg visste hvor jeg skulle da. Men uansett, jeg slo verdensrekorden. Oh boy. Det hadde jeg ikke trodd jeg skulle få til. Tusen hjertelig takk for at du så på. Si fra i kommentarfeltet dersom du synes det var moro. Burde jeg teste med noen andre seeds? Har du noen forslag? Kom med dem i kommentarfeltet, så jeg gir opp en utfordring. Prøv å speedrun den selv. Jeg legger en siden i beskrivelsen, så du også kan teste. Uansett, tusen takk for at du så på. Vi ses neste video. Takk. For maten.